Innspilling er ferdig, og kanskje er det veksling og oppgang, vending, og det er trøkk fra starten og to pust. Og her er det nemlig Lambasetter og Bærum som er i trøyen. Best vending kanskje på Bærum der. Og det er som alltid uhyre igjen. Bærum i føring, Lambasetter på andre. 25-90 i Bærum, Lambasetter på oppspill. Det er ikke før. Bærum har en Natalie Fosianda, Anna Louise Berge Lambasetter. Side om side, Bærum og Lambasetter. Bærum spiller 26 blank. Lambasetter 26 blank. Og det er Holmo Lambasetter, Bærum og Lambasetter. Og vi vil løpe. Det er Bærum som får en halv meter. Lambasetter for andre. Og tredje kampen på Bærum. 25-75. Lambasetter 26 blank. Og det ligger 7 tredjedeler foran norsk rekord. Norsk juniorrekord, den har Asker, og den er altså på 1.44-45. Bærum kommer, og de kjører 3.43-31. Lambasetter på andre, Asker på tredje.